per me. This year it's gonna be hard. It's a lot of these guys who I've been watching since I started in this one so many years ago. They are now in the top, and I will meet them this year. Probably McRone. Of course, I need to qualify first. But I am told it should not be a problem. And then I just have to believe in this one. Vi monterte opp en ny diff, eller en differensial, bak på bilen vår. Det er en Sikki 1500. Noe av de kraftigste differensialene du får tak i. I tillegg til det så er det da montert også nye stikkaksler som skal tåle vanvittig mye effekt og krefter. Det vil gjøre det at nå når vi i år skal kjøre med mye bredere dekk, og i utgangspunktet samme effekt som det vi gjorde i fjor, så skal i hvert fall ikke akslingene ryke. Så nå er hele drivlinjen vår, den er rett og slett helt verst. Vi har nye girkasser, vi har ny differensial, og vi har aksler. I tillegg nå så har de montert på nye kryss på Bergen Auto. Så det blir utrolig spennende å prøve å kjøre med dette her. Bilen blir jo veldig mye mer pålitelig nå, og med de nye demperne vi fikk i år. Så det blir utrolig spennende. Traversen som vi har nå fått på plass, den har vi hatt en del utfordringer med. Før så kjøpte jeg traversen fra min gode venn Glenn Olsen på Sørlandet. Han skrev til meg at jeg måtte sjekke målene på den traversen. Det gjorde jeg vel egentlig ikke. Og det resulterte i at vi måtte ta og sveise om traversen, for traversen der var fra, den har stått på en Supra, det er helt riktig, men den kommer i utgangspunktet da fra en Toyota Suare. De er ganske like, innfestningen og alt er jo på bilen, de er helt identiske. Så når vi sendte den til Christian Erlandsson i Sverige, så spente han den her fast i sin jig, og da passte jo han, så han felte inn festene til den nye differensialen. Og da viste det seg at når vi fikk den på plass, og jeg skulle montere bærearmene under, da fant vi ut hva som var feil. Så nå har vi fått sveist om hele traversen. Vi har fått satt inn Supra-innfestningene til bærearmene. Og nå så passer alt akkurat som det skal. Hjulet står noenlunde beint.
Mellom akslingen har vi bare noen små deler som vi skal få låne av vår kjære venn Ørjan Nilsen. Han har litt delet over oss, noe som ikke følte med kittet når vi kjøpte dette her. Det var jeg ikke klar over, men heldigvis så er det mye snille gode folk som er villige til å hjelpe oss når vi trenger det som mest. Så nå er bil, egentlig kunne vi heve bilen ned på og kjøre den, men vi må ta oss og gjøre det små justeringer. Vi må sjekke over alt vi har gjort, gå over en gang. Det er alltid veldig viktig med dette her, så dobbeltsjekke. Og gjerne trippelsjekke også, at alt er bestemt på plass. Think we have a leak over here? Serious? Yeah, I think it's from here. Do not do this at home. I'm just checking if it's fluid from radiator, and it is. Maybe it's just need to take a leak. But it's not like the problem on the engine? No. No, I don't think so. Oh. Not today, because now we have no time. Okay. Maybe I think Monica wants to put me as this close model. And I say, are you sure about this one? Bobby! Ja, vi kjører! Vi kjører! Vi kjører! Ja! Å, fantastisk! Tenk det! Og i revers også! Ja, vi kan til og med kjøre baklengs. Vet du hva? Oi! Og selvfølgelig det at vi har ikke lært oss å kjøre bilen der i en alder av snart 40 år. Ja, det er helt rått. Vet du hva? Å, nå er jeg glad. Vet du hva? Nå er så mye motgang. Så det har vært nå. Og så endelig så klarer vi faktisk bare å få dette her til. Så nei, nå er jeg kjempeglad. Så det er veldig mange involvert i dette greiene her nå for å få dette til. Så alle er verre av dere. Tusen takk!